I dag er togstasjonen her i Saint-Michel de Maurienne, en rolig, fin liten togstasjon i nydelige alpeomgivelser. Men for snart 100 år siden opplevde Frankrike sin verste togulykke rett bortenfor her. Det 12. desember 1917, og ca. 1000 franske soldater er på vei hjem fra krigen i Italia. De har fått juleperm og gleder seg til å feire jula sammen med familien sin og komme seg vekk fra grusomhetene på slagmarka. I Modane, på grensen mellom Italia og Frankrike, stopper toget, og her går offiserene av. De skal ta ekspresstoget direkte til Paris, mens soldatene blir varende igjen på toget, så går videre til Chambéry. Toget hadde to lokomotiv, men det ene ble flyttet over på offiserene sitt tog til lokomotivførerens store protester. Han poengterte at toget med soldatene nå var alt for tungt, og at det var alt for farlig for å kjøre ned de bratte bakkene mot Saint-Michel de Maurienne. I tillegg hadde bare de tre første vognene bremser som han kunne styre. Resten av de 19 vognene hadde håndbremser eller ingen bremser i det hele tatt. Lokomotivføreren ble beordret til å kjøre likevel. Så klokka 10:45 på kvelden 12. desember forlater toget Modane. Hellingen på vei ut av togstasjonen er på 3,3%, og snart begynner toget å akselerere ut av kontroll. Det når hastigheter på over 135 km i timen, og rett utenfor togstasjonen i Saint-Michel de Maurienne går det gale. Lokomotivføreren kjempet desperat med bremsene, som nå var blitt så varme at små branner hadde startet under vognen. Rett før toget kom til togstasjonen i Saint-Michel de Maurienne, hadde det en hastighet som var mer enn 4 ganger det som var tillatt. Og så, akkurat her, sporet den første vognen med soldatene av, og smalt inn i fjellveggen akkurat der. Og vi stående på tvers, og så kom den ene togvognen med soldater etter den andre og smalt inn og forårsaket en enorm kjedekollisjon. Ved togstasjonen i Saint-Michel de Maurienne klarte lokføreren å stoppe toget, men han så til sin forferdelse at han manglet vognene. Sammen med folk fra landsbyen kom han seg tilbake til ulykkesstedet og ble møtt av et forferdelig syn. En stor brann hadde startet i de forvridde vognene og gjorde redningsarbeidet enda vanskeligere. Redningsarbeidet pågikk i flere dager, og i sitt vanlige militær stil ble ulykke- og hemmelighetsstemplet av det franske forsvaret, så det skulle gå mange år før befolkningen fikk vite hva som faktisk hadde skjedd. Innbyggerne i Saint-Michel de Maurienne har fått satt opp et flott minnesmerke for å hedre de som døde i ulykken. Og her står det 425 drepte, men det er tallet på de klarte å identifisere. Tallet på døde var nok mye nærmere 800.